NRK. Vi skal til noe helt nytt, noe spennende, noe, altså, hva skal jeg si, en sti som ikke er gått opp ennå. Mm. Mm. Finns det i det hele tatt? Et sauetråkk, det er det da mer, kan du si. Ja, sauetråkk, ja, mm, som ikke er gått opp ennå. Akkurat. Mange tror jo at jeg er sorte fåret i min familie, ja, men det er jeg altså ikke. Nei, du har flere søsken, mm, på flere kanter. Ja, jeg har en eldre bror. Ja, hva heter han? Bruno. Ja, hallo, det er Bjarte. Ja, hallo, det er brutten her. Og hei, Bruno. Ja vel, hvordan går det, din jævla kristne pikk? Du trenger ikke snakke sånn til meg. Åh, jeg beklager, Bjartis. Det er jo sant. Du er jo en sånn kristen pikk, du, som blir såret og støtt hver gang jeg tar syndige, grufulle ord i min munn, ja, ikke sant? Ja, nå kommer nok djevelen å sende Bruno rett til helvete. Det vil vi ikke ha noe av, vil vi det? Ja, vil vi det, pikken? Nei, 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 jeg vil ikke det. Vil du sende brutten til helvete, eller? Hæ? Nei, nei, Bruno, selvfølgelig vil jeg ikke det. Fisnes, altså. Et øyeblikk der så trodde jeg du hatet meg, og ikke ville ha noe med meg å gjøre lenger, bare fordi jeg ikke har valgt Jesus og det streite livet som du og fatteren og resten av bølingen har valgt. Men livet mitt er vel ikke så streit? Faen, altså. Jeg måtte bare komme meg ut av det streite miljøet. Jeg måtte treffe nye spennende mennesker som snakket samme språk som meg, som kunne stimulere intellektet mitt, om du skjønner. Ja, nå er det vel ikke intellektet ditt de stimulerer mest, den der gjengen du holder deg med. Fisnes, altså. Er du frekk, eller? Nei. Jo, faen er du vel. Du, det liker bruteren. Du, jeg skal si deg det, Bjartes, at noen av vennene mine, de er jævla smarte. Ta Kulla, for eksempel. Han er så belest. Er du for eksempel klar over det? Hadde det fremdeles stå tyskere her i landet? Er det ikke det sykt, eller? Ja, tenker du på turister, eller? Ah, nei, fra krigen, din pikk. Det finnes territorier her i landet som enda ikke har blitt skikkelig kontrollert etter 45. Og de, sier Kølla, kan fremdeles være kontrollert av Waffen-SS, som ikke har fått melding om kapitulasjon. Er ikke det sykt, eller? Der springer de rundt i skogen og tror de styrer landet fremdeles. Fy faen! Jo, jo. Ja, for det har skjedd før det, vet du. Ja, det finnes det masser av eksempler på. Ja vel. Nå da? Låner du meg 1000 spenn, Bjartis? Jeg visste det. Jeg visste det. Du skylder meg jo 9000 fra før av. Nå får jeg de igjen, da. Men faen, Fisnes, da. Skal ikke du tenke kristen nestekjærlighet, eller? Ja, jeg trenger 1000 spenn nå, jeg. Husleie har forfalt og masse greier og regninger og ting. Men du har jo ikke noe sted å bo. Fuck, altså. Du tror du er så jævla smart, du, eller? Du, Bruno, jeg må legge på nå, jeg. Ja, det må vel jeg også det. Ja, det er faen så travelt. Ja, så legg på, da. Jeg har lagt på, jeg. Jeg har lagt på lenge siden. Det har du ikke.